Nå lanserer vi tilstandsrapporten for høyere yrkesfaglig utdanning. Og rapporten viser tydelig at det er en sektor i vekst. Vi i Diku er utrolig glad for å ha fått rollen som direktorat for norsk høyere yrkesfaglig utdanning. Og Dikus nye strategi, bedre utdanning for en bærekraftig fremtid, legger også vekt på arbeidet med å bidra til utvikling av denne viktige delen av norsk utdanningssektor. Arbeidet med tilstandsrapporten er gjort i samarbeid med NOKUT, Norsk senter for forskningsdata, UNIT, Organisasjonen for norske fagskolestudenter, Kompetanse Norge og Kunnskapsdepartementet. Og vi takker alle som har bidratt i dette arbeidet. Vi gleder oss til å se dere videre fremover, enten på digitale flater eller i den virkelige verden etter hvert. Og vi ønsker dere god lesning.